pappa, pappa er jo også en kjempestor stor bie. Og enkelte ganger når mamma ligger og søv, så snuser han litt på mamma. Og hvis mamma våkner, så kan det være at pappa ruller seg litt på mamma. Er det pule du mener, mamma? Nok en gang må vi gjøre oppmerksom på Håkon Jonsen fra Hamar at en erigert penis ikke har noe med en lett bris å gjøre. Ei heller med lavtrykk, sikre vårtegn eller tropenatt. Så vær så snill og slutt å sende inn bildet, Håkon. David Silva har et helt annet fokus. Ojalá se pueda romper. Fordi et lite barn på fire hadde gleden av å finne Jeg skal jo til Antarktis i februar måned og til besøke Troll, altså den stasjonen vi har i Antarktis. Som akkurat jeg innviet faktisk for 10 år siden, så det 10-årsjubileum. Oppholdt etter deg, gjorde den ikke det? Nei, det er den ikke, den heter Troll. Ja, det er Nei, ikke det. Sånn stupide degos, her i Norge tar vi linsehetta av når vi skal filme. Skum! Rock vil du at jeg skal sjekke ut proppen min? Det var ikke proppen! Oppfinneren av drakten tror at den skal redusere rundetiden med 1 sekund. Det hindrer ikke Vårvik i å bruke fugledrakta under NM i Larvik til helga. Noen akter å gjøre dersom alt går etter skjema. Det var dagens nyheter. Er du jo alt? Nå har du løpt, tenker jeg. Ja, det har jeg. Få høre da. Jeg skårte 2 mål, og så var det bare 5 minutter igjen av kampen. Og så klarte jeg å score. I all verden, det var flott. Jeg skulle akkurat til å skyte. Det ble straffet til oss, og så klarte jeg å gjøre sånn at keeperen hoppet i gal retning i den jeg skjøt ballen. Den gikk rett i sangen og rett inn. Det var bare så herlig mål. Jævla rassøl. Kyss meg, ræva. Mongo. Skapomse. Kødd. Kødd! Satans horunge! Fy faen! Kødd! Rumpetryne! Må si det! Bare må si det! Det er Martin! Du heter Martin, ja! Thea! Thea! Nei, jeg heter Nikolai! Nikolai? Ja! Mas isso faz parte. Quando não Speed Gold. Turista está a se varar. Com muita vontade de fazer um. Por causa de jeden dia onoga estou aí, mamãe. Men for stakkars Oscar, blir det litt for mye. De ser batido, mas a seleção confia muito nele também. Próprio número é fixo. Altså, jeg har en venn. Altså, han er en fisk da. Som de ser. Ja, han ligger der borte, og han er ikke helt, hva skal jeg si, han er ikke helt der oppe på næringskjeden som jeg er da, denne fisken. Hvor i faen er sjoken henne? Der!
Kom igjen, din helvete! Følg av mannskita! Jævlen hans! Jeg skal i Norge. Det er så sant. Du gjør meg så jævlig lykkelig. Jeg elsker deg så jævlig mye. Kutt! Vil du se hvor langt jeg kan holde pusten? Watch this! Ikke verst. Jeg er så sulten jeg står opp om her, jeg vet du. Men heldigvis har jeg vært i Sverige og kjøpt sånne bekenterninger. Og så er jeg nødt til å ha sånne, hva de heter for noe igjen her. Cherrytomater, du er ille sverre enn ungen har blitt da. Nå er det streik igjen, kan du skjønne hva de streiker etter? Jøs, har du gjort de kjøpt seg nye gardiner? Du skal ikke streike, du er. Nå skal jeg være snille. Fy Har vi mer rødmaling? Nei, det tomt. Ikke mer rødmaling. Hva gjør vi da? Roger. Hæ? Nå maler vi med rød. Roger måtte dø. Hva er det? Jeg var i Norge, bodde på en svær mottake. Kunne ikke snakke norsk. Bare å si, hei, min navn er Nia. Jeg snakker bra Norge. Mamma! Herregud, mamma, det er alle Paradise-deltakerne! Det er Paradise-deltakerne! Herregud, mamma, der er dem igjen! Stopp, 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 bil! Kristian, henne, kan jeg få autografen? Kristian! Ja, Jeg ser bare på glamour, jeg. Ikke for det, det er jo repriser det også. Men jeg synes det er så mye nydelig mannfolk der. Der skulle han utenriksministeren vår ha vært med, vet du. Men han har vel ikke tid til det, han. Når du snakker om streik. Den gangen jeg var ung hadde vi 25 år i timen. Da var det grunn til å streike, da. Og bevare meg de gardiner to gjør. De ser ikke verst når du ser dem for annen gang. Og kanskje se dem flere ganger. Se, Kattfell! Fakken min! Fakken min er hel og uskadet. Har du mat i den, Rock? Ja, selvfølgelig. Folkens, har Rock mat i sekken? Hæ? Sart! Bra jobb, Rock. Bra, Rock. Bare. Hva er det her for noe? Fjolens. Yndlingsretten min. Hvordan har du tenkt at vi skal tilberede denne yndlingsretten din? Tror du er dum, eller? Ta-da! Hva har du tenkt å få stånd for? Ta ledninger, kanskje? Selvfølgelig. Hvor har du tenkt å koble den til? Ledninger? Jesus Christ, Kurt! Hva tar du meg for? Ta!
bobagem. OK da, Ronaldo. Kan du beskrive Bergen med ett ord? Dine fæ! Kristine, hva har Rune Gerhardsen sagt i kveld? Savannah.